Norges nye forsvarspolitikk fra forsvar til angrep. De siste 15 årene har Norges forsvar vært mye tettere knyttet til NATO enn til FN. Dette ser vi også tydelig i utviklingen av vårt eget forsvar. Fra å være et forsvar som eksisterte for å forsvare oss selv og vårt territorium, har forsvaret nå blitt et redskap i norsk allianspolitikk. Vi deltok i Kosovo i 1999, i Afghanistan fra 2001, i Irak i 2003 og i Libya i 2011. Forsvaret er langt mindre enn det var før, og det er mer profesjonalisert. Det er ikke lenger et bredt, defensivt rettet invasjonsforsvar. Vi kaller det et profesjonalisert innsatsforsvar. Ettersom vi ikke er under noen militær trussel, er dette en innsats som rettes utover. Stadig mer av forsvarets ressurser brukes nå til militære formål utenfor våre landegrenser. Samtidig ser vi enorme investeringer som vil knytte oss enda tettere til dette, og jeg snakker da spesielt om vedtaket om kjøp av opp til 52 F-35 jagerfly, som vil binde oss til NATO og USA i uoverskuelig fremtid. Dette er en del av det man i militæret og i forsvaret kaller plug and play. NATO har standardiserte systemer for sine medlemmer som binder medlemmene til spesifikke kjøp og anskaffelser som styrker og profesjonaliserer operasjonen og samholdet i NATO. Dette bidrar også til at NATO ofte foretrekkes av medlemmene fremfor FN, fordi FN har ulike, uoversiktlige og kaotiske innretninger i sine operasjoner. Hvorfor er det så at Norge er så aktiv i disse angrepskrigene? Hvorfor er vi så tett knyttet til NATO nå når maktstrukturene er så endret? Og hvorfor reagerer ikke det norske folk sterkere på dette? Jeg tror det primært er fire årsaker til det. Det første er bruken av retorikk. Andre er kollektiv dårlig samvittighet. Tredje er omleggingen av forsvaret. Og det fjerde er politisk argumentasjon. Jeg skal gå litt dypere inn på hvert enkelt av disse punktene. Bruken av retorikk. Etter 2. verdenskrig var krig forbundet med noe forferdelig og grusomt. En samfunnstilstand vi på død og liv ville unngå. Vi hadde erfaringene tett på kroppen og visste hva det innebar. Siden har språket for dette endret seg, retorikken har endret seg. Men kalde krigens slutt og når atomtrusselen forsvant, kunne vi løfte blikket. Vi snakket idealistisk om humanitære intervensjoner. Vi snakket om ansvaret for å beskytte. Da snakker jeg spesielt om FNs Responsibility to Protect-doktrine fra 2005. Doktrinen som ble lagt til grunn for angrepet på Libya og som har skapt presedens for intervensjoner som dreper for å beskytte. Hensikten med enhver krig er fred, uttalte Augustin tidligere på 400-tallet. Hensikten med en krig har også blitt å sikre freden, sikre menneskers liv, beskytte dem fra noe som er enda verre. Hvis man tror på det, og tror på at det er grunnlaget for at Norge stadig går inn i nye kriger, at det er for å gjøre noe edelt og noe bra, fordi vi bryr oss om de svakere stilte, øker selvfølgelig aksepten. Målet helliger midlet. Kollektiv dårlig samvittighet. Etter folkemordet i Rwanda og krigen i Bosnia var det unison enighet om at verdenssamfunnet hadde et ansvar for at noe slikt aldri skulle skje igjen. Se så jævlig det gikk da vi ikke grep inn. Det synes som om dette har satt standarden for senere intervensjonspolitikk. Når man tar avgjørelser om hvorvidt man skal gripe inn, er det bildene av barn som ble halshugget av macheter i Rwanda. Det er massegraver med unge gutter i Srebrenica som driver frem denne handlekraften. Vi så hva som skjedde når vi ikke gjorde noe, så det er best vi gjør noe nå. Jo før, jo heller. Tross alt bedre å angre på noe man har gjort enn det man ikke gjorde. Dette kan vi imidlertid ikke bevise. Vi kan ikke ta opplevelsene fra Srebrenica og Rwanda og ut fra det diktere hvordan ting hadde blitt i Afghanistan, Irak eller Libya hvis vi ikke hadde intervenert. Men vi ser hvilke konsekvenser krigene har hatt i disse landene, og det er sterkt urovekkende. Skyt først, spør senere, har heller ikke vist seg å være noen god strategi, i hvert fall ikke hvis vi skal tro Augustin. For ingen av disse krigene har ført freden med seg. Norge har nå vært i Afghanistan i over 10 år. Tilliten mellom lokalbefolkningen og ISAF-styrkene, de tradisjonalistiske og reformfientlige forhold til regimet, er fundamentalt tynnslitt, og det er ingen tegn på at dette vil bedre seg med det første. Libya holdes sammen av et lappeteppe av militsgrupper i konflikt og ulike forhandlinger med overgangsrådet. De tidligere revolusjonsheltene har blitt de mest fryktede i landet. I Irak brer volden fremdeles om seg, og situasjonen er langt fra stabil.
Frykten for en ny runde med sekterisk vold som brakte Irak på randen av borgerkrig I 2006 og 2007 fortsatt overhengende. Omleggingen av forsvaret. Som tidligere nevnt har forsvaret gått fra å være tallrikt på mannskap og materiell, men samtidig strengt defensivt, til å bli et forsvar som I stor grad brukes til aktiv krigføring I andre land og som virkemiddel I norsk NATO-politikk. Store ressurser brukes på Norges deltakelse I internasjonale operasjoner, og da primært Afghanistan. Dette en omfattende omstilling av det norske forsvaret som har pågått gjennom hele 2000-tallet, men som ikke har vært gjenstand for den store offentlige debatten. Fokuset på internasjonale operasjoner har tatt noe av fokuset bort fra tanken om folkeforsvaret, tanken om styrka sivilt beredskap og at forsvaret primært eksisterer for å forsvare oss mot invasjon. Således øker avstanden mellom det norske folk og forsvaret. Forsvaret ikke primært til for det norske folk lenger. Forsvaret har fått en langt mer fremtredende rolle som politisk instrument og opererer I land som mange av oss ikke kjenner, som veldig, veldig langt borte. Så lenge forsvaret fungerte som den høye beskytter, hadde folket et tett forhold til det. Men nå bærer relasjonen preg av at de driver ut I verden et sted, men at ikke det har noe med oss å gjøre. Det kan bidra til å øke avstanden samt svekke engasjementet og interessen for forsvaret. Og det kan gjøre enkelte mer likegyldig til hva militæret egentlig gjør. Man tåler som kjent inderlig vel den urett som ikke rammer en selv. Politisk argumentasjon. Jeg har snakket om at det norske forsvaret nå tjener mer som et politisk instrument enn som et territorial- og folkeforsvar. Å gå inn I Afghanistan var en politisk beslutning, ikke militær. Og selv om motstanden mot krigen I Afghanistan stor, så det lite mobilisering rundt dette. Den eneste gangen I nyere historie vi virkelig så stor krigsmotstand blant nordmenn flest, var I protester mot Irak-krigen. Siden har stemmene vært lavmeldte og forholdsvis få I antall. Afghanistan langt borte, og folk flest bryr seg ikke, eller føler at det ikke nytter. I Norge så må også dette ses I sammenheng med at Sosialistisk Venstreparti har vært I regjering de siste 8 årene. Sosialistisk Venstreparti et tradisjonelt fredsparti som har måttet svelge veldig mange kameler I posisjon. I praksis betyr dette at vi har eksepsjonelt lite parlamentarisk krigsmotstand på Stortinget som helt klart skaper et fredspolitisk underskudd. Vi føler en avstand til det, for det dreier seg tross alt ikke om ungen din får barnehageplass eller ikke, om renta eller skattenivået går opp neste år, eller om det endelig blir kollektivtilbud fra hjemstedet ditt og til jobben. Krigen I Afghanistan handler ikke om de nære ting. Den handler om stormaktspolitikk, den angivelige kampen mot terror. Det interessant å se hvordan utenriksminister Espen Barth Eides og forsvarsminister Anne-Grete Strøm-Eriksens argumenter nesten umerkelig forandrer seg I takt med NATOs offisielle linje. Både når det gjelder den opprinnelige begrunnelsen for å invadere landet, og den til enhver tid gjeldende målsetningen til de norske styrkene I Afghanistan. Foranledningen for invasjonen av Afghanistan var som kjent terrorangrepene mot USA 11. september 2001. Da bombingen startet I oktober, diskuterte Espen Barth Eide, som da var statssekretær I Utenriksdepartementet, angrepet I norske medier. Han la da ivrig frem argumenter som på ulike måter talte for en invasjon. I NRK P2 forklarer han at land som huser terrornettverk må regne med å bli angrepet. Videre vektlegger han nødvendigheten av å bevirke et regimeskifte I Afghanistan. Det en dyp krise I Afghanistan som har vært der veldig lenge, og en veldig viktig grunn til det det vannstyret som har utviklet seg med Taliban-regimet, uttalte han den gang. Selv om terrorangrepet mot USA aldri hadde skjedd, ville det altså ha vært god grunn til å angripe landet. Som ytterligere begrunnelse nevner han brudd på menneskerettigheter, kvinneundertrykkelse samt mangel på ytringsfrihet. Hele tiden bedyrer han at invasjonen foregår I tråd med folkeretten. Hverken regimeskifte, kvinners rettigheter eller brudd på menneskerettighetene gir folkerettslig grunnlag for å angripe et annet land. Når det gjelder jakten på Osama bin Laden har det senere kommet frem at Taliban-regimet flere ganger hadde tilbudt å bidra med å få stilt bin Laden for retten. Både før og etter 11. september. Det dermed grunn til å tvile på om det på noe tidspunkt fantes noen vilje til å forsøke andre alternativer enn krig, hvilket man faktisk forpliktet til. Uansett, det umiddelbare resultatet av krigen, Barth Eide estimerte I oktober 2001, var mellom 4.300 og 20.000 sivile drepte. Senere skulle det bli mange, mange flere.
Etter Soria Moria-erklæringen, som var den norske regjeringens koalisjonserklæring i 2005, skulle vi ut av Operation Enduring Freedom. Vi skulle ikke drive såkalt oppsøkende antiterrorkrig. Men så plutselig, noen få måneder senere, heter det at vi ikke setter noen begrensninger, hverken når det gjelder geografi eller type bidrag. Høsten 2006 så er Arbeiderpartiet tydelig oppgitt over at Sosialistisk Venstreparti hindrer dem i å sende styrker til de offensive operasjonene i Sør-Afghanistan, og sier til Dagsavisen at det hadde blitt positivt lagt merke til av NATO dersom vi hadde sendt spesialstyrker til operasjonene i sør. Vi får her et tydelig hint om at kanskje en av de viktigste grunnene til at Norge overhovedet er med i krigen, ønsker om å bli positivt lagt merke til av våre mektige alliansepartnere. Og i årene etterpå er det en rekke lignende eksempler på hvordan argumentasjonen har endret seg i tråd med politiske prioriteringer som synes å gå litt over hodet på folk flest. Det er mange nordmenn som fortsatt ikke skjønner hva vi gjør der. Det er også en god del av forsvaret som ikke forstår hvorfor vi er der. Det er politisk, og derfor er politikerne de fremste forsvarerne av internasjonale operasjoner, spesielt i Afghanistan. De må overbevise folket om at vår deltakelse i disse operasjonene er viktige, men først og fremst at vi er med på å bidra til en litt fredeligere verden. Dette ser vi også tydelig i retorikken rundt frigjøringsdagen vår 8. mai. Tidligere var dette en merkedag for å feire freden og de soldatene som risikerte sine liv for å forsvare vårt land og suverenitet under 2. verdenskrig. Nå innebærer også dagen en hedring av nye veteraner som har deltatt i internasjonale operasjoner i NATO og FN-regi. F-16-prosesjoner over Oslo, utdeling av krigskors og i det hele tatt en veldig uheldig sammenblanding mellom de soldatene som kjempet for å forsvare vårt land og soldatenes angrepsinnsats i NATO-regi. Forsvar og intervensjon, forsvar og angrep er to vidt forskjellige ting, og politikerne gjør det de kan for å sidestille disse for å gjøre krigsdeltakelsen vår i verden mer spiselig for folk flest. Vel, det føles mest som man har forspist seg på noe man ikke liker særlig godt. Norge tror at dersom vi bidrar aktivt i disse operasjonene, at vi bomber mest og best, gjør at USA og NATO vil komme oss til unnsetning med en gang dersom noe skulle skje. Mest nærliggende nå i forhold til nordområdene. Paradokset her er jo at vi har gitt slipp på en del av selvrestriksjonene vi hadde i forhold til Sovjet under den kalde krigen, og at NATOs offensive tilstedeværelse i nord nettopp kan være grunnen til at det vil bryte ut i militær konflikt i området i fremtiden. Når politikerne er de som styrer mediebildet og vinklingen av vår militære innsats, tegnes et veldig ensidig bilde av vårt militære engasjement ute i verden. Som om vi er en idealistisk nasjon som bare prøver å hjelpe, og at militære midler ofte er det som funker best. Fredsnasjonen Norge. Bildet av Norge som fredsnasjon har stått for fall lenge. Og som tidligere nevnt, er det ikke slik at gode intensjoner nødvendigvis leder til gode handlinger. Vår militære innsats forringer det humanitære rommet i land vi på den ene siden bomber, og på den andre siden vil hjelpe. Vi eksporterer våpen over en lav sko, også til regimer vi burde holdt oss langt for gode til å samarbeide med. Fondet for utenlandsinvesteringer, tidligere pensjonsfondet, investerer i selskaper som produserer atomvåpen. Vi hadde et næringssamarbeid med Libya som ga Statoil en avkastning på 3,2 milliarder kroner bare måneder før vi bombet Gaddafi sønder og sammen. At den norske regjeringen fører en mer aggressiv våpen- og krigspolitikk og tjener grovt på dette, trenger ikke bety at det norske folk må gjøre det samme. Meningsmålinger viser at nærmere halvparten av den norske befolkningen er mot krigen i Afghanistan. I Libya er det litt annerledes, fordi det tross alt var FN-resolusjon 1973 som lå til grunn for angrepet. Endelig hadde Sikkerhetsrådet kommet til enighet om noe, så det var klart vi måtte støtte opp om. Det kan ikke være galt å støtte FN, og derfor støttet de fleste nordmenn dette angrepet, også enkelte fredsarbeidere. Men det går an å ha to tanker i hodet samtidig. Det går an å støtte FN som institusjon, og likevel ikke støtte alle beslutningene FN tar. FN er heller ikke sterkere enn sitt svakeste ledd. Først i ettertid, når man ser hvilke konsekvenser dette har fått, har opinionen endret seg, og langt flere er nå mot intervensjonen som var i Libya. Dette tegner et bilde av at folk flest er for FN og mot krig. NATO-bindingene våre gjør det imidlertid vanskelig å takke nei til deltakelse i disse operasjonene.
I fjor vinter ble det avholdt en enorm NATO-øvelse I Nord-Norge under navnet Cold Response med 16 000 mann, hvor også fem norske offiserer ble drept I en flyulykke. Denne øvelsen provoserer mange russere. De opplever det som en unødig visning av muskler rett opp I trynet på dem. Vi argumenterer fortsatt for at vi trenger NATO for å verne oss mot potensielle angrep fra øst. Men på samme måte som på 80-tallet føler vi oss primært truet nettopp fordi NATO står så sterkt I Norge. Vi trenger en bredere sikkerhetspolitisk tilnærming. Det må være lov til å takke nei til deltakelse I bestemte angrep. Utvikle en større selvstendighet I utenrikspolitikken. Tørre å ta tøffe valg og gå foran I internasjonale saker som faktisk setter menneskers verd og grunnleggende rettigheter I sentrum. Utenriksdepartementet har her blitt en sinke, mens forsvarsdepartementet raser av gårde I jagerflyfart. På samme måte som forsvaret av og til føler seg brukt av politikerne til å utføre politiske intervensjoner med bruk av militære midler, føler vi I fredsbevegelsen oss også forledet. Voltaire sa en gang at politikk kunsten å lyve til rett tid, og alt for mange ganger har vi sett politikere lyve om situasjonen I Afghanistan, Irak og I Libya. Espen Barth Eide, utenriksministeren vår, eller kunsten å selge en krig. Jeg slår et slag for tettere dialog med forsvaret I felles front mot politikerne for å nyansere deres beslutningsgrunnlag. Åpne opp for en bredere debatt om når det hensiktsmessig å ty til våpen og om hvilke kriterier som skal ligge til grunn. Jeg ikke I utgangspunktet personlig noe pasifist, og ser at det kan være situasjoner som krever bruk av våpen og militærmakt. Men sånn som vi ser det, det I veldig mange tilfeller slik at selv den mest urettferdige freden å foretrekke fremfor en rettferdig krig. Takk for meg.